I løpet av én børsdag forsvant nesten 4000 milliarder kroner i verdi for Apple. Årsaken er iPhone, og folk spør seg om dette er starten på slutten for iPhones storhetstid. Jeg skal gi dere 15 grunner til nettopp det. For noen så er et nytt år det samme som nye muligheter, for andre så er det kanskje nye utfordringer. For Apple og Tim Cook så er det helt åpenbart snakk om utfordringer. For i forrige uke så forsvant i løpet av én liten børsdag nesten 4000 milliarder kroner i verdi. Tim Cook skyldte på Kina og utviklingsland, vi snakker for eksempel om India. Jeg tror det er ganske mange andre årsaker til at vi nå ser potensielt, muligens, antageligvis, starten på slutten for iPhones storhetstid, og dermed også Apple potensielt, fordi selskapet har gjort seg uhyre avhengig av ett produkt. Og jeg har jo kjøpt noen produkter opp gjennom årene. Dette her er ikke den aller første, men det er en av de første. Dette er iPhone 3GS, hvis ikke jeg husker helt feil, om det er S'en eller ikke. 32 gig, og sånn har det gått. 15 årsaker har jeg klart å komme på for hvorfor jeg tror at dette er starten på slutten for iPhone sin storhetstid. Og jeg skal være enig med Tim Cook om at Kina er en utfordring for Apple. Og for så vidt også utviklingsland, og for de som følger litt ekstra med nå, så ser jeg litt ned på min Remarkable, for jeg måtte nesten notere meg de 15 punktene, hvis ikke så er garantert at jeg hadde gått glipp av et par stykker minst. Og går du inn på hanspetter.info, så ser du også litt mer omstendig beskrivelse av de forskjellige 15 punktene. Jeg skal gå hurtig gjennom, sånn at vi ikke bruker alt for lang tid. Det er åpenbart at Tim Cook har et poeng hva gjelder Kina. Men det er ganske mye som er en utfordring for Apple når det kommer til Kina. En ting er handelskrigen mellom USA og Kina, og de respektive tollsatsene og handelsbarrierene som opprettes der. Det har nok ikke slått så hardt inn enda, som kanskje Tim Cook ønsker at aksjonærer eller markedet som sånn skal tro. Du har denne handelskrigen som også har innebært at finansdirektøren i Huawei ble arrestert i Canada fordi de angivelig da har drevet business med Iran, som da USA forbyr. Responsen fra Kina på det har vært at bedrifter har nå begynt å subsidiere kinesiske mobiltelefoner til sine ansatte, og i andre tilfeller også da boykottet og forbudt de ansatte å kjøpe en iPhone. De skal kjøpe kinesiske telefoner. Det samme gjelder også utviklingsland. Telefonene til Apple er utvilsomt det dyreste, men det er også fordi de ønsker å ligge i høyende sikte. Men det ekskluderer jo selvsagt også da veldig mange mennesker. Og når vi her i Norge opplever at telefonene fra iPhone er dyre, for det er de er styggdyre, og vi kanskje tjener i snitt 5-10-15 ganger mer enn det de gjør i andre utviklingsland, og vi tjener 5 ganger så mye som gjennomsnittlige kineserne og så videre, og de betaler ikke en femtedel altså av det vi betaler for en iPhone, så er det klart det sier seg selv at det markedet i Kina, i Asia, i utviklingsland ikke er så stort. Det er i hvert fall svært begrenset, og her snakker vi begrenset opp imot da en befolkningsmasse som teller flere milliarder. Vi ser også at telekomaktører, også asiatiske, men for så vidt også amerikanske, har nå kuttet subsidieringen av iPhone. Så tidligere så har du fått liksom en iPhone til slik og ingenting nærmest, ved å binde deg opp til AT&T og Verizon og så videre. Det er borte. Og vi kommer innom pris, og pris er jo viktig å snakke om her også, fordi iPhone har alltid vært ekstremt dyr. Etter hvert som volumet også har gått ned, så har jo for så vidt da Apple på mange måter respondert ved å pushe prisene opp. Og kjøper du den siste telefonen nå, iPhone,
Skal jeg si X eller skal jeg si 10? Jeg synes det høres nesten bedre ut å si X, fordi når du kjøper da XS Max eller XS, XS som betyr overflødig, XS med maks størrelse, holdt jeg på å si, og størrelse da på lagringskapasitet, så snakker vi om en telefon til 17 000 kroner. Det klarer du i mindre grad enn tidligere å forsvare. Før så var det stor overgang fra den telefonen her til den telefonen her. En ting var designet, så utseendemessig sett så du at liksom det her, det skjedde noe fra versjon til versjon. Men fra den versjonen til den versjonen så skjedde det egentlig ikke så veldig mye, sånn designmessig. Skjedde litt mer på innmaten, kamera ble noe bedre. Her har du til og med fått frontkamera, det hadde du ikke på den første. Det skjedde enda litt mindre på den her, selv om vi designmessig sett endret noe også på den. På den her så var det egentlig veldig liten forskjell, annet enn at den ble enda større. Så den har blitt større, skjermen har blitt større, kamera har blitt bedre. Brukergrensesnittet har egentlig vært forholdsvis uforandret helt siden den første telefonen. Men de har blitt vanvittig mye dyrere. Vanvittig mye dyrere, uten at de nødvendigvis har blitt vanvittig mye bedre. Samtidig så har også marginene, og nå vi på punkt nummer 5, marginene på Apple sine iPhones har også beveget seg ned. For 10 år siden så lå de på bortimot 60% margin. Solgte den her for 1000 kroner, så tjente du 600. Selger du den her for 1000 kroner nå i dag, så tjener du 380 kroner. Så vi begynner å nærme oss halvering av marginbildet. Vi pusher prisen opp, så tjener vi kanskje litt mer allikevel, men volymet går ned, fordi folk også da sitter på telefonen mye lenger. Så oppgraderingstakten har gått kraftig ned. Jeg var en av de som var tidligere sånn mega-ivrig. Jeg fant den her, elsket den, var en av de første som kjøpte den her, stod gjerne i kø kjempelenge for å kjøpe den her, ventet litt lenger med å kjøpe den her, ventet enda lenger med å kjøpe den her, og nå sitter jeg i dag med iPhone X. Har ikke vurdert i det hele tatt å kjøpe iPhone XS Max. Lurer på om jeg i det hele tatt kommer til å kjøpe 2019-modellen, muligens 2020, men da må det skje ganske mye. Så når oppgraderingstakten går fra 1 år til 2 år til 3 år, så blir det lavere volym på lavere margin, og da hjelper det egentlig ikke så veldig mye om du pusher prisen opp. Og det har jo også ført til at markedsandelene til iPhone også har beveget seg, kanskje ikke nødvendigvis i den retningen de hadde ønsket. Apple sitter i dag med ca. 20% markedsandel globalt på antall solgte enheter. Så sitter de med ca. 50% markedsandel når det kommer til omsetningen. Det er fordi telefonene er av vanvittig mye dyrere. Og de har, selv om marginbildet har pushet seg ganske kraftig ned, så har de også overlegent marginbildet sammenlignet med sine konkurrenter, som da leverer billigere telefoner, som er bedre i tillegg, men de sitter nå med 80% omtrent av markedet når det kommer da til fortjenesten. Så vi inne på punkt nummer 8, og det markedsstørrelse. Og det henger også litt sammen med de utfordringene vi har sett da i Kina og i utviklingsland. For hvis du ønsker å ligge i det øvre skiktet, selge high-end-telefoner, luksusbrand som sådan, så kan du egentlig ikke prise deg så lavt ned. For da mister du den statusen som et sånn high-end-brand må gjerne ha. Så når du ligger i det øvre skiktet, og konkurrenten din leverer bedre mobiltelefoner til en billigere penge, og de begynner også å oppleves til å være liksom høyende med høy status, ja, så blir også markedsstørrelsen din, markedspotensialet ditt, blir også stadig vekk mindre. Og det gjør deg også da ekstremt sårbar, spesielt når du har ett produkt, eller da en produktlinje da, som heter iPhone, som i 2008-2009 representerte 25% av omsetningen din, men som nå representerer nesten alt. Over 80% av omsetningen til Apple i dag kommer fra ett produkt, eller en produktlinje, i og med at vi har flere telefoner nå, iPhone. Da gjør du deg selv ekstremt sårbar, og det den posisjonen Apple i ferd med å havne oppi nå, og det tror jeg nok også Tim Cook og Co. visste lenge før de liksom leverte dette advarselbrevet sitt til børsen da i årets første uke. Når produktet ikke lenger er like kult da, ikke like status og så videre, så, og det dyrt i tillegg, og det såpass dyrt at det emosjonelle forholdet ditt ikke lenger godt nok til å forsvare kostnaden,
så det punkt 11 på min 15-punktsliste. Når følelsene ikke er like sterke lenger. Og vi har jo sett at det har vært ekstremt mye emosjonelt tilknyttet til det å kjøpe en iPhone. Produktene har kanskje vært dårligere, de har vært lavere på innovasjon, de har kostet ekstremt mye mer, men følelsene for det produktet, det statusen de gir, det høyende statusen, den sexen det nærmest da føles som, har gjort at folk da ligger i soveposer utenfor butikker når den siste versjonen av iPhone skal ut på markedet. Det ser vi i mindre grad enn før. Og det her har de klart å pushe, fordi de har sett også at lojaliteten har vært helt ekstrem. Folk har digget iPhone-produktene, inkludert undertegnene. Derfor har de også da våget seg hele tiden med å pushe produktene stadig dyrere. Og det var mange som spurte seg her i fjor, når de da skulle ut med den siste XS-overflødige modellen sin, om ikke de hadde strukket den strikken for langt. Og strekker du den strikken for langt, følelsene blir svakere, sexen ikke føles like bra ut, og du supplerer det da med rett og slett dårlig innovasjonstakt. For igjen, brukeropplevelsen på disse iPhone-produktene har nesten vært uten endringer i veldig lang tid. Ja, kamera er litt bedre, det er heller ikke innovasjon. Batterikapasiteten er noe bedre, er det innovasjon? Skjermen er litt bedre, er det innovasjon når de andre aktørene har mye bedre kameraer, mye bedre skjerm, mye bedre batterikapasitet? Brukeropplevelsen blir bare bedre mens den er helt lik på iPhone. Innovasjon har jeg ikke sett de siste årene når det kommer til iPhone. Økosystemet til Apple, eller til iPhone, har vært en av konkurransefordelene. Og det som har gjort det på mange måter iPhone unikt, alle disse tredjepartsaktørene, i tillegg selvfølgelig til den sømløsheten du har sett da mellom en iPhone, en iPad, en MacBook, Apple Watch, AirPods, Apple TV og så videre, iCloud, som har liksom da bundet liksom det hele sammen, det har vært en konkurransefordel. Det økosystemet har kanskje vært en slags sovepute for Apple også, for jeg har jo, altså hadde ikke vært for det økosystemet, så hadde jeg byttet, jeg hadde gjort liksom the switch for lenge siden. Den unike brukeropplevelsen du får mellom de forskjellige produktene dine, og ikke minst da anført av tjenester som de liksom, de kan jo si heldigvis ikke har åpnet for at andre konkurrenter har fått tilgang til, som iMessage og FaceTime, har gjort at de har hatt et unikt, ikke produkt, men en unik løsning å tilby, og det har også gjort det vanskeligere da å skifte. Og det har de klart ved å også da gjøre ting ganske så proprietært. Altså, det begynte jo med den der pluggen her, som er ganske så proprietær. Den bruker vi ikke nå lenger. Nå har vi byttet da til Lightning-porten, som har vært på markedet nå ganske lenge, mens de øvrige bransjeaktørene, sakte men sikkert, har begynt å gå over nå til USB-C. Den siste MacBook Pro'en jeg kjøpte, som er 2018-utgaven, den har USB-C. Jeg tror at med USB-C, som iPhone må etter hvert også komme, så mister du også mye av de konkurransefordelene, den uniknessen du har hatt. For da gjør det enda enklere for meg som en forbruker å switche da fra en produktleverandør som har skapt sitt unike ved å være proprietær, med alle liksom Belkin-produkter og deling-produkter og hva det måtte være, av sånne docking-stasjoner som du liksom ikke kan gjøre en switch fra en Lightning-port til en USB-C-port fordi du går fra Apple til Android. Det kan du nå, og det er nok derfor Apple ikke har kommet med USB-C til iPhone enn så lenge, fordi jeg visste at det kommer til å skade deres egen markedsposisjon og uniqueness. Og det siste er 5G. Og hva mener jeg med 5G? Apple har ingen planer, etter hva jeg har skjønt, om å komme med en 5G-utgave av iPhone i 2019. Det er i utgangspunktet ikke noe problem, men i 2020-2021, når flere og flere mobilaktører kommer til å komme med 5G, fordi telekomaktørene har bygd ut 5G-nettverket, så kan man jo stille seg spørsmål hvorvidt den iPhone må være så kraftig som den er. For da snakker vi plutselig om hastigheter over internett på 100 ganger av det vi har nå med 4G. Det er det ene. Men det andre, som kanskje er enda viktigere, det er at tidsforsinkelsen over dette 5G-nettverket vil være på
1 millisekund, altså 1 millisekund. I dag ligger det kanskje på 200 pluss minus millisekunder. Vi har en sånn, hva heter det, en responstid, en reaksjonsgrad på cirka 200-300 millisekunder. Med 1 millisekund så vil egentlig alt fungere sømløst i samtid. Tar jeg da et bilde, så trenger jeg ikke en prosessorkraft I en iPhone til å prosessere det bildet. Det kan prosesseres I skyen. Så den her kan egentlig være ganske så tom. Den må ha et kamera, og kamera må jo ha en prosessor for å kunne håndtere det. Men utover det, så vil det skal, altså den hardwaren her, vil egentlig kunne være nok som, altså minimalt da, til å håndtere rett og slett telefonen. Det gjør også at batteriet vil kunne vare mye lenger. Og så vil heller da skyen håndtere fryktelig mye mer av den jobben det tross alt da innebærer å prosessere for bilder, video, gaming, filmer og så videre, fordi alt vil gå I skyen. Og hva har Apple da å tilby på sin iPhone, som allerede fryktelig mye dyrere, dårligere på mange måter også, lavere innovasjonstakt I et marked hvor de enn så lenge I hvert fall ønsker å ligge I høyene. Da må de komme med noe fryktelig nytt. Så summen av de 15 punktene her, mener I hvert fall jeg, og jeg tror ganske mange også, nasjonalt, så vet som internasjonalt, interessant eller ikke, nok enige med meg at det vi ser nå, som egentlig har startet for kanskje et år siden, starten på slutten for iPhone sin storhetstid. Enig? Uenig? Skriv gjerne en kommentar eller to I kommentarfeltet under.